Ja, jeg må lukka tåsa sin mor, jeg tåsa om Nikolaittanar Johanne. Jeg kommer å si at Jesus heter Nikolaittanar. Det gjør han ikke, han heter Gudslæro Nikolaittanar. Det som da lærer om God, til en falsk lærer. Og til en lærer som vidløyer falske. Til en lærer som underlegger falske tøyr. Og så falske underlagt tøyr, det helst ikke underlagt god, men til underlagt tøyr, og i falskare lærer, da det slett ikke underlagt god i høver. Og til falska og i saser, eller saker totalismo, prestalærer, det alt det her vi sakramenton. Det du skal fylke som sakramentum her, du skal være en tryggvår kyrkjegengare, du skal sitte her, du skal komme her, og du skal ete hetta, pressens hånd av ditt hødd, og du skal bare lusta. Nå røyser vi dere, nå synger vi, nå signer vi dere, nå bukker vi, nå skal du komme mer av skjøve. Alt rettjan, att etter att, og ingen frelstor. Høyla lorste fri helvete. Hatt sacerdotalisma. Hatt nikolaisma. Takk God for vekingarrørslenar, som for å lese skriftene så snart for 1800-tallet, og det brødde seg, men ærastanden nek fyrr, du vet, vekingarrørsler har alltid vært. Altså, tøyre valdenserne kom om man ur fjøtlen, altså, øynafyrna i 1133, om man i Italia og prætika, og folk ble frelst og sånt, og så krekva det oss etter. Og flere for tar gjør det ferier jøkken alt i Europa, og gømte lydelig kopier av brøven Paulus her, og gau falskje, og løse for falskje, hemmelige, det alt var forbøye. Av hverjon, av kyrkjene hoksa der. Forbøye at boa Guds år, så mennesker kunne bli frelst. Nei, det skulle være på torra mata, og torra mati falskur. Han falskur. Tog heta Jesus, gjer Nikolaitana. Det falskt. Ja, han sier, en ærstedan sier han gjer, her sier han så godslæro, Nikolaitana. Jesus hever ikkje givet okkon prestar i Nya Testamentet. Det ikkje en nytestamentlig tjenesta som øydre være prestor. Boja mer. Efesus 4:11. Og han gav sommar apostlar, og sommar profetar, og sommar evangelistar, og sommar hirar og fralærarar. Hattet her tjenestene Jesus hever sett, og i kyrkjelige. Jesus hever ikke sett prestar i kyrkjelige. Det hever Satan gjørst. Hattet det hører år, men jeg må ikke øtle min hjärsta. Hadde i blotjen. Og i Romerbrevnen, øynastan i Romerbrevnen, her tåsar Paulus om Rom 15:16. Paulus sier at jeg skulle være tjener Jesu Krist til høytningene, tjenende gledebåskap Guds. At jeg skulle være tjenere Jesu Krist til høytningene i høytningene, tjenende gledebåskap Guds. Hatt han ikke vært prestastat å gjøre. Hatt han øynfalder, fotgengande, suklande, knallertkøyrande, troboare. Til hva hatt det hatt han ikke annet. Hva sier Victor Danielsen i hessen versen her?
De vet det, jeg har sagt det kunde fyrr. Det er ikke en grunn til at jeg sier til at dette kan ikke brukes til en hundans lorst. Tid inn i iktus, siteret her. Jeg har ikke hørt det kun. Jeg slår ikke det kun. Jeg vil ikke dalkast av det kun. Hetta lorst ikke Victor Danielsen sier i samme verset, at mittelen høytningarna skal være offertjener i Jesu Krist, og i tjener som P-R-E-S-T-O-R, prestor, reivrent gass. Og prestabibelen, hva heldur du hon sier? At jeg skulle være offerprestor, han sier prestor bavferna. Offerprestor Jesu Krist, til høytningen, og røtja prestatjeneste. Nutja testamentet lærer pura grått at vi da bare ein prest og Nutja testamentet som utfører presta embete som prestor til høvesprestoren i himmelen, Jesu Kristus. Han er den øynaste som offrar nekka. Han offrar sitt egna blau. Og i gamla testamentet offrar der blau og såret. Men Nutja testamentet lærer til at vi er ødel prestar og en andlig antydning, og vi skulle offra andlig offer. Andlig offer. Fyrra Peter 2, fra 4. Til hvers kommande som en livande støyne, vurst vrekavur av mannen, men utvaldur av godi og dyrabærer, at han tåsar altså om Jesus Krist. Tid øysene som lovlige støynar, vera bygder opp, et andligt hus, og et høylagt prestadøme. Prestadøme. At offra opp andlig slateroffer, gav til lika gode vi Jesu Kristi. Vi ødel og en prestastat prestor. Men ungen og i Nutja testamentet en ordineravur prestor. Han prestorin iver okkon. Det er ikke et nytestamentligt embete, men det et kyrkjuligt embete. Og hver øyda sånne røter, da øyda sånne røter og i ram under pavadømenen, under pontifexen, 636 klottene som sitter her. Tenk hva det øyne sånne røter, og jeg kapper det alt det av, jeg har ikke vidt å gjøre. Ja. Ja, hva heldur du hetta sier i Rom 15-16? At jeg skal grøya tømme fra om Krist, altså det er bare akkurst, som ikke jødar, så at de vil ha fyllt av heilig andan. Nå, ja, nå her det. Jeg prestor gods, og såles røkje i tjenestene. Jeg prestor gods. Det han ikke. Paulus var ikke prestor fram om Timotheus. Paulus var ikke ordinerar som prestor, og Timotheus, eller Silas, eller anker annar, Stefanus, ikke. Nutja testamentet lærer til at prestor ødfrelst, og til å offre andlig slateroffer, til bønner, lovprysaner, alt som vi kunne offre god i andligt, og just at vi får ut av vittna og så vidt. Men det ikke embete i kyrkjen Jesu Kristus er. Det ikke embete i kyrkjen Jesu Kristus som øydre være prestor. Ikke.
Hva sier Gudbrandur? Oj. Rom 15:16. Her ongar versmarkeringar, man finner hon ikke. Det er cirka mitt i kapitlen. Ja. Han sier, þaðan hef ég það, hvarav ég hrósa, nei, at det er ikke det. Samma gjer, jeg lette det færre, men jeg leser allikevel Luther, sjálvan Luther. De sier at det kan være lutheranere, lutherske prester, gjør meg kraft. De skulle skratta seg klonaklein av det og gjørst hyrar. Einfalder hyrar. Og tar frelst og presten i lutherske kyrkjen skulle komme seg ut ur hesten her klonahusen og skilt seg fra dem av frelst og stående en evangeliska lutherska kyrkju, en evangeliska, av sakramentariska, eller av sakramentalistiska. Luther sier i Rom 15:16, dass ich soll sein ein Diener Christi unter den Heiden, zu opfern das Evangelium Gottes, auf das die Heiden ein Opfer werden. Men han sier han en tjänare Kristi i förhöjtningen, att offra upp, eller att offra, bjaua, offra evangelium Guds, offra till sig tjäna. Men han en tjänare, han ikke en prestor. Han ikke en prestor. En dina en tjänare. Gamla danska. Femtan, 16. At være Jesu Kristi tjener iblant hedningerne, at betjene Guds evangelium. Sars du? Jesus heter Guds læro Nikolaitana. Og det tar som seta seg og i middelen falske og god. Vi setter ikke akkurat i middelen falske og god, vi bjaua falskene til Jesu Kristus, og sier at han øyneste middelen gang og med middelen Guds og manna. Hever du han, så har du ikke bruk for mer. Mer enn til hva jeg kan veløye det, og lære det, og ryke det. Men vi setter akkurat ikke i Jesu Kristus sted. Det hattar som Jesus hattar. Og til en avvis godslæra forbundet vi til. Det som å si sakramentalisme. Som det, som ikke djevor. Det djevor han ikke. Fyrra Timotheus 2:5. Det ein god og ein mittlumgang på mævur mittlum god og menn. Mævurin Kristus Jesus. Det ein god, god fægir,
Og ein mittlengång med over mittlen god og menn. Bare ein. Ein mittlengång med over. Det ein mittlengång med over. Skal du komme til god feir, så det ved Jesus og Kristi. Jesus sier det selv i Johannes 14:6. Veveren, sannløysen og løyve. Ingen med over kommer til feirsins utan vi mer. Ingen med over kommer et feiren utan vi mer, sier Jesus. Så hva det vit? Jo, Paulus sier om seg selv at han tjenare. Kristi tjenare. At han skal tjene høytningen ved evangelien. Gledebåskapen. Så einfalt det her, og alt det her ha-kyrkjelige. At ha-kyrkjelige, og i fargen, det heter Jesus. Det godslærerne heter Jesus. Det er hun falsk. Ungen. Jeg vil nærkere du etter Jesus ved et altarbord. Du etter han tar du til med honom personliga som tog med frälsare. Og det ikke utan om evangeliet. Og evangeliet har du nesten ikke ugenar falkakirkjo. Ikke utan til en personliga frälst og prester som prætikar. Og tar som gjør det her, tar burde se til at det har slett ikke heima under Jekvann Frøyksinne. Tar burde slappe seg ut og stående under ratta lutherska kyrkjo og under reformera lutherska kyrkjo. Så det som enda våre gjørst i Reykjavik. Her en reformera luthersk kyrkja som heter Kristkirkjan. Jeg skal ikke si at alt perfekt her, men det så hent, vil jeg si. Det så hent. Han ferdig ut, det ferdig ut, det noen 200 folk. Det var bygd seg en kyrkju, det bygd seg et hus her, og det står det som de selv vilja. Auheft leisriven av islandske tjaukyrkjene. Takk og lov. Måtte hente i fargen løsne. Det tog jo på. Amen.